Okay. Jeg tror dette blir profit. Og nå er det deg, Julia. Det er det. Neida. Jeg skal ta det litt roligere enn bare... Han er så sinnssykt fet, han her. Ai, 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 Fenrik! Det er ikke dårlig. Oi! Hva sa jeg? Hva sa jeg? Sa det ble profit? Satan, og det er payer! Dame på tredje. Gud, og det er payer! Kom an, få han tigerkåret på tredje nå. Tigerkåret på tredje, gjerne fjerde også. Nei, selvfølgelig. Ja, blir det profit på neste? Vi skal kjøre samme siden det ble profit på denne. Kom an, Koryoni på tredje, eller skilpadde på andre. Åh, vi skulle gjerne hatt de røde. Åh! Tenk å ha hatt de røde der. God jul, kakle! Tenk å ha hatt de røde på første der. Det er så mye waste det. Det er mye ladies! Det er veldig mye ladies. Kom an, de røde! Røde på første og andre! Oi! Vi har manglet på andre! Åh! Og takk for follow overreacted! 50k! Deilig dag!